Det er jo et prinsipp jeg har hatt etter jeg flyttet inn der jeg bor for 3 år siden, er jo å ikke si hei til naboene mine. Jeg er veldig opptatt av å bli tolket med høflig og sånn. Jeg sier hei! Hei! Det var fint å treffe deg! Det meste man kan snakke med, bør snakke med naboer, er sånn hei! Fortsatt i samme takt. Ikke stopp, ikke antydning til at du er på vei til å stoppe på å snakke. Jeg synes man burde gjøre det med en eneste gang. Men ringe på liksom, hei? Ja. Det som man passer på film. Ja, jeg går forbi deg, Stefan. Der går det ingen, det er en gang. Men vi er naboer, bor rett til siden. Vi skal ikke hilse. Ja, det er deilig. Synes det er rart. Dere ikke la dem huske ansiktet min. Hei! Ja, hei. Ding dong! Halla! Hei! Jeg heter Alexandra, jeg har flyttet inn i 2C. Nei, men altså, du er naboen, så jeg tenkte at det hadde vært hyggelig om vi hadde kunnet vært kjenne hverandre igjen. Hyggelig. Veldig hyggelig. Ja, det er noe med å gå. Ja, men den er grei. Alexandra var navnet.